noen, og eller en anelse bevegelse i den. Man kom godt over i den ytterste filen, den beveger seg mest, men det ser jo ikke bra ut, skal vi zoome inn. Ja. Så det er jo kø til langt over bakketoppen der. Ja, ja. Og vi så trodde vi skulle spare litt tid på dette her også, kanskje. Ja, ja.